Vær forsiktig, jenta mi. Vær forsiktig. Er det lov å tigge sånn ved bordet, da? Er det lov å tigge sånn ved bordet? Nå blir du sliten i beina dine. Ta det, vet du. Det var ikke godt. Ja, det var det. Synes jeg er vild. Og du venter for resten av kvelden. Ja. Ja, for det. Ja, for det.